alle ble satt på prøve. Husmødre, politifolk, soldater, bønder. Ingen slapp unna. Alle måtte ta stilling. Trenger vi enda en krigsbok, lurer mange på. Ja, jeg mener absolutt det. Fordi at hver ny generasjon trenger å forstå hva som skjedde. Få kunnskap om det. For det var jo tross alt våre foreldre, besteforeldre og oldeforeldre. Det som slår meg er jo hvor gjennomgripende krigen var. Hvordan den grep inn i absolutt alt og alle. Ingen slapp unna. Og da tenker jeg at når du leser denne boka, da lurer du på hvordan ville jeg reagert? Hvordan ville familiemedlemmene mine reagert? Naboer, venner jeg har? Hva slags valg ville man gått inn i? Og hva slags konsekvenser vil alle de valgene du måtte ta få? Det har vært svært viktig for meg å skrive om hele Norge. Så dette er en slags biografi over det norske folk under krigen. Alle yrker er med, begge kjønn, folk fra overalt, i bygd og by, alle er med.